Regjeringen øker Forsvarets beredskapsnivå. Fra og med i morgen går vi fra det som heter fase 0 til fase 1. Det kunngjorde statsminister Jonas Gahr Støre på en pressekonferanse i dag, sammen med to som sitter her. Forsvarsminister Bjørn Arild Gram, du var en av dem. Vi går altså fra fase 0 til fase 1. Betyr det at Norge forbereder seg bittelitt mer på krig fremover enn det vi gjør i dag? Vi styrker beredskapen vår. Vi har jo gjort det helt siden desember med å trappe opp ulike tiltak i beredskapssystemet for forsvarssektoren. Og så har vi ulike faser i Forsvarets planverk. Vi står i en alvorlig sikkerhetspolitisk situasjon. Det er stor usikkerhet. Jeg mener det er veldig rett at vi fortsette å styrke beredskapen vår. Og det har vi jo snakket mye om, men hva ligger egentlig i dette? Hva innebærer en fase 1 kontra en fase 0? Ja, vi har ikke gått inn på detaljene i planverket, for det er unntatt offentlighet. Men det innebærer jo blant annet nå at vi ser på hvordan vi omprioriterer, hvordan vi innretter ressursene for å sikre det som er mest kritisk. Forsvarssjefen har jo gode fullmakter til å gjøre de nødvendige tilpasningene nå, for, med utgangspunkt i den situasjonen vi står i. Du vil ikke si hva som ligger i de forskjellige fasene, men kan du si hvor mange faser det er? Hvordan går denne skalaen? Nei, vi går ikke inn i noe nærmere i planverket på det. Forsvarssjef Erik Kristoffersen, denne beslutningen kommer jo da etter faglige råd fra deg. Hva er essensen i disse faglige rådene? Essensen er jo at det er en krig i Ukraina som har vært i over 8 måneder nå. Vi skal fortsatt støtte Ukraina med donasjoner og også nå trening av ukrainske soldater. Og så er det jo etter sommeren en opptrapping fra russisk side, både i krigen, der vi ser at de har mobilisert. De bruker mer langtrekkende våpen for å ramme også sivile mål i Ukraina. Og så har vi samtidig sett gasseksplosjon i Østersjøen. Vi har hatt droneaktivitet i Nordsjøen, og alt det gjør at forsvaret må omprioritere for å stå og møte denne usikre situasjonen som vi alle opplever i dag. Og det er jo bakteppet, men så er jo spørsmålet hvor godt rustet vi er. I forrige uke sa du til Dagens Næringsliv at forsvaret trenger enda mer penger, også etter de økningene som er lovet i statsbudsjettet for å sikre Norge i krise og krig. I dag, nå nylig, så sier du til NRK.no at vi mangler helikopter, og nå er det kritisk. Hvor godt rustet er vi egentlig? Ja, i den situasjonen vi står i nå, så mener jeg at vi er godt rustet for å møte en sånn usikker situasjon. Det handler om nå er jo mer årvåkenhet. Det handler om å kunne være forberedt på å støtte sivilsamfunnet, fortsatt støtte Ukraina. Det handler også om å kunne respondere raskere og være mer til stede. Så det er en omprioritering internt. Så vi må ha to tanker i hodet samtidig. Vi må både få, først og fremst nå, få det vi har til å virke. Og så skal jeg til sommeren gi et fagmilitært råd til forsvarsministeren og regjeringen, som sier om hvordan vi skal styrke forsvaret på sikt. Men så sier du at det er kritisk når det gjelder disse helikopterne, og så sier du at nå er vi ruster oss mot den usikkerheten. Hva er det vi ikke er rustet for da? Nei, vi har jo opplagt mangler i forsvaret. Det har jo både jeg og tidligere forsvarssjef også påpekt hva vi ønsker oss mer av i langtidsplanen. Men i forhold til den situasjonen som jeg opplever nå, så vil jeg si at denne overgangen til en ny fase, der vi i forsvaret omprioriterer for å nettopp møte en usikker situasjon, gjør at vi skaper mer trygghet da, med det vi har. Det som er, når det gjelder helikopterne, så går det utover både kystvakta sin evne til å overvåke store havområder. Kystvakta skal nå stå sammen med marine i Nordsjøen i lang tid. Det er klart helikopter hadde vært en ressurs som hadde gjort det her mye, mye bedre. Og det fikk vi jo ikke ut av de forrige helikopterne heller, så derfor stoppet jo det prosjektet. Hvor godt rustet er vi da, Gram? Ja, vi er, som forsvarssjefen sier, rustet. Vi vet jo at vi har mangler, og det har jo regjeringen påpekt da vi gikk gjennom noe status i den langtidsplanen for forsvarssektoren som vi er inne i, og hvor vi registrerer at vi er forsenket med viktige prosjekt. Ting blir dyrere, nødvendig omstillingsarbeid tar tid. Men det som har vært viktig for oss det siste tida også da, med det som skjer nå, er jo å sørge for at vi har god operativ evne her og nå. Derfor så har vi allerede i år, som vi har snakket om før, styrket forsvaret med flere milliarder kroner, nettopp med økt aktivitet, med å fylle opp beredskapslagrene våre, styrke etterretninger, og det samme fortsetter vi jo også med inn i budsjettforslaget for neste år, og styrke si, grunnmuren i forsvaret, så er vi sikre på at ting virker her og nå, flere folk blant annet. Og så må vi inn i et
et lengre utviklingsløp i årene fremover. Da venter vi på forsvarskommisjon fra forsvarssjefens militærfaglige råd, og vi skal legge frem en ny langtidsplan for forsvaret. Men nå ruster vi jo da oss opp, som vi hører, mot den trusselnivået som vi ser i dag. Hva hvis trusselen blir mer prekær? Vi følger jo denne situasjonen veldig tett løpende med, fra regjeringen, fra forsvaret, fra etterretningstjenesten. Og vi har jo visst at vi setter inn tiltak i tråd med den trusselsituasjonen vi ser. Det vi har jo, som jeg sa, da, i beredskapssystemet for forsvarssektoren trappet opp med en rekke beredskapstiltak gjennom det her trekvart året. Ine Eriksen Søreide fra Høyre, du er også med oss. Du er leder i utenriks- og forsvarskomiteen på Stortinget, og som tidligere forsvars- og utenriksminister så vet vel du hva disse fasene faktisk innebærer som en av få her. Hva synes du om disse omprioriteringene som vi ser nå? Nei, det er helt riktig å heve beredskapen på den måten regjeringen nå gjør. Vi ble orientert i den utvidede utenriks- og forsvarskomiteen av regjeringen i går kveld, og Høyre ga vår fulle støtte til de endringene som skjer. Og det er jo viktig å huske på her at vi har planverk som de siste årene har blitt betydelig oppdatert, revidert og styrket, nettopp for å kunne håndtere denne type situasjoner, og det er jo akkurat det beredskapsplanverket skal gjøre, som gjøres nå. Så det er riktig å gjøre omprioriteringer, og det er riktig å følge den situasjonen og respondere riktig på den nå. Men nå skal det også omprioriteres, Kristoffersen. Noe skal prioriteres opp, og hva skal da prioriteres ned? Ja, alle aktiviteter som ikke direkte bidrar til bedre situasjonsforståelse, bedre beredskap som på kort sikt, det er alt som ikke bidrar til det, skal vi prioritere ned. For eksempel tradisjonelle øvelser. Det første vi gjorde i forrige uke, eller når vi bestemte oss for å gi dere anbefalinger, var jo også å kansellere en stor, det vi kaller en beslutningsstøtteøvelse som vi har hvert år. Fordi at vi har stått i en sånn situasjon nå helt siden, jeg vil si, i over et år, der vi har hele tiden måttet gi råd. Så vi kansellerer en del sånn tradisjonell aktivitet som blir borte, og så bruker vi de både tid, ressurser og folkene på å møte den situasjonen vi står i. Og hensikten er jo da å skape bedre trygghet for befolkningen, sånn at folk er sikre på at forsvaret gjør det de skal gjøre, i det alle opplever som en alvorlig situasjon for Europa, og en usikker situasjon i våre nærområder. Dette går jo selvfølgelig først og fremst på dere i forsvaret, men er dette også noe som alle andre mennesker vil merke? Nei, det her er et tiltak for forsvarssektoren, så vanlige folk skal jo fortsette som før. Men det er klart at alle kjenner på en uro rundt det som skjer i Ukraina, og det som vi nå beskriver som en usikker situasjon i våre nærområder. Så for folk flest så betyr det jo også å tenke seg om, både være kritisk til nyheter, følge med på situasjonen, men også tenke litt rundt sin egen sikkerhet, både i bruk av digitale hjelpemidler og andre ting. Og det er litt poenget. Hva betyr det? Det betyr at man bør jo tenke gjennom sin digitale sikkerhet, både på arbeidsplassen og hjemme, så man ikke blir utsatt for eksempel hendelser i cyber, som gjør at sikkerheten for den enkelte blir dårligere. Så det er jo et alvor i det her, som jeg mener vi alle kan bidra til også å ta inn over oss og gjøre noe med. Heimevernet, vil de bli mer aktive, flere øvelser? Nå har vi økt øvingsaktiviteten i Heimevernet ganske kraftig i hele år, og nå ser vi at det står heimevernssoldater på olje- og gassinstallasjoner, og det er jo en inngripen i sivile menneskers liv, for det er jo reservister som har en sivil jobb, som ikke er ansatt i forsvaret til daglig, som nå gjør en kjempejobb. Og det samme gjør vi også med trening av ukrainske soldater, der Heimevernet bidrar. Så det, sånn sett så vil jo også familier og folk som vanligvis ikke jobber i forsvaret merker der. Hva sier dette, Bjørn Arild Gram, om konfliktnivå nå? Da er det jo Russland vi er opptatt av. Ja, krigen den raser jo videre. Vi ser jo nå, vi kaller det terrorbombing mot ukrainske sivile mål, infrastruktur. Vi har sett en språkbruk, en trusler fra Russland, Putin, som er veldig alvorlig, så legger vi vel nok til grunn at heller ikke Putin vil se seg kjent med at flere land blir involvert i krigen, at formålet primært er å
skremme oss, gjøre oss bekymret, hindre at vi fortsetter å støtte Ukraina. Men det er jo et men her også, fordi at et presset regime som ikke når de målene de har satt seg for invasjonsforsøket av Ukraina, vet jo heller aldri helt hva de vil foreta seg. Den usikkerheten ligger jo der, selv om vi primært tror at det handler om å skremme oss, men nettopp av den grunn så for å trygge folk, for å trygge landet vårt, så er det viktig at vi øker beredskapen og er forberedt på det som vi måtte kunne møte i fremtiden. Og det vi ikke er forberedt på, ifølge mange også fra forsvarshold i Eriksen Søreide, er en faktisk, hvis noen skulle komme til å gå til angrep på Norge, hva sier det om hvilke riktige valg eller gale valg som har vært tatt for forsvaret selv og fra politisk hold i årene som har gått? Jeg tror de aller fleste europeiske land tok ut den såkalte fredsdividenden etter den kalde krigens slutt. Altså man bygde ned forsvaret i alle europeiske land, også i Norge. Da vi kom inn i regjeringen i 2013, så var jo en av våre hovedoppgaver, og noe av det vi satset aller mest på, var jo å bygge opp igjen forsvaret. Samtidig så var vi jo veldig klare på at det kom til å ta tid. Det kom ikke til å være gjort på én langtidsplan eller to langtidsplaner. Men det grunnlaget vi la da, nemlig å få det vi har til å virke, bygge grunnmuren og gjøre investeringer i nye kapasiteter som F-35, som maritime overvåkningsfly, som nye ubåter, og store investeringer også i Hæren og etterretningstjenesten, var jo veldig viktig for å kunne ruste oss bedre på den situasjonen vi blant annet ser nå. Det regjeringen varslet i dag med heving av beredskapen, er jo et bilde på den veldig alvorlige sikkerhetspolitiske situasjonen vi nå står i. Vi må være forberedt på veldig mye uforutsigbarhet, og nettopp det at truslene kan komme på helt andre områder enn det vi har vært vant til å tenke over, er det viktig å være klar over. Det at såkalt sammensatte eller hybride virkemidler kommer til å brukes mer fra russisk side, gjør at vi også må være årvåkne på en annen måte. Og da må også terskelen for å skjerpe beredskapen være lav, slik at vi både kan trygge oss og våre allierte, å være en klar og tydelig stemme mot det Russland nå driver med. Til slutt, Bjørn Arild Gram, nå er vi altså i fase 1. Hva skal til for at vi går tilbake til fase 0, eller eventuelt til fase 2, hvis det også antagelig finnes da? Jeg kommenterer ikke ulike fasene, men vi har skjerpet beredskapen og gått inn i en ny fase. Og så er det jo den sikkerhetspolitiske situasjonen, utviklingen i månedene fremmer, som vil avgjøre hvordan beredskapsnivå vi legger oss på. Vi har planer for å håndtere ulike trusler og sikkerhetspolitiske situasjoner. Så det er jo en løpende vurdering som forsvarssjefen gjør og i samråd med regjeringen. Og vi får si at vi nok møtes igjen her i studio. Takk skal dere ha for at dere tok turen. Erik Kristoffersen, forsvarssjef, Bjørn Arild Gram, som også er forsvarsminister, og med oss på linje Ine Eriksen Søreide, leder utenriks- og forsvarskomiteen på Stortinget for Høyre.